Hola, amigos. Ja, jeg bare tenkte jeg skulle vise hvordan pøsvær i Merida ser ut. Ifølge værmeldingen har vi pøsvær i dag, og det skal vist vare ut hele dagen. Sol er det jo ikke, altså. Så veldig gode forhold er det ikke. Men pøsvær? Nei. Jeg tror ikke det kommer en regndråpe i løpet av dagen heller. Skulle det komme det, så får jeg heller ta og bite meg i det og lage en ny melding. Nei, her er det ikke pøsvær. Ikke i det hele tatt. Det er 19 grader. Det kunne godt ha vært varmere, men det er nå november.